Jeg heter Emelin, og jeg er på arbeidsuke her ved Bergen offentlige bibliotek. I dag har jeg fått æren av å overrekke dette troféet til forfatteren bak vinnerboken i Barnas bokpris 2021, nemlig Bjørn Sortland. Ja. Så nå skal jeg overrekke troféet. Ok. Vær så god. Wow. Det største troféet jeg har fått. Er det ekte sånne kristaller, eller? Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Ja, nå har det jo gått noen uker, og du har vunnet flere priser før. Men hvordan føltes det for deg å vinne Barnas bokpris? Ja, jeg var så utrolig spent, fordi jeg tenkte at jeg liksom kanskje den eldste som er der, da, på en måte, med boka. Jeg vet ikke, jeg føler meg alltid eldst. Og så tenkte jeg, nå må jeg prøve å vinne her, altså, eller jeg trenger å vinne litt nå. Og det er ganske lenge siden jeg har vunnet en sånn bokpris som helst. Så er det ekstra stas når det er en pris som ungene har valgt fram. Ja. Så fordi da, det er, du kan ikke gjemme deg bak at du hadde riktig bok eller noe sånt som en voksen jury likte, men her er det ungene som leser og stemmer. Mm. Det skjønner jeg at det er fint. Ja, de som ser på vet jo kanskje ikke at dette troféet er laget av Håvard Legreid, eller at han har hatt hjelp av juryen som består av 600 barn fra Bergen. Hva er det beste med å få et spesialdesignet trofé, og har du funnet en plass til det hjemme? Ja, jeg har funnet det. Jeg har et sånt minikontor hjemme. Der har jeg satt av et hjørne til å ha troféet. Mm. Det hørtes veldig fin plass ut. Jeg håper det lyser litt i de krystallene sånn, på natten. Da. Mm. Mm. Du vant jo prisen i Johnny 777-serien, Mission 1, Rio de Janeiro. Sammen med Ketil Selnes, som har illustrert boken. Da er det jo tydelig at flere enn meg som likte denne boken veldig godt. Ja, det er første boken i en serie, sant? Så da må du liksom treffe, tenker jeg med en gang, for at folk skal få lyst til å lese neste bok da. Så jeg var veldig, veldig glad for å få den prisen, synes jeg. Og Ketil også. Han sa han hadde ikke vunnet noen pris siden han vant en Yahtzee-konkurranse på 80-tallet. Så vi er alltid glad for å få en pris, altså. Mm. Hva er det du og Ketil vil at leserne skal oppleve når de leser bøkene deres? Jeg sier litt sånn som Tom Cruise har sagt en gang. I'm here to entertain you. Altså, jeg vil det skal være, akkurat denne serien her, så vil det skal være en lesefest. Så du går rett inn i boka, det er masse handling. Alle kan lese den, for det er ikke så veldig lang, for det som sliter litt. God spacing, fine illustrasjoner og sånt. Så at jeg ønsker at du får et sånt første positivt møte med bok, for kanskje de som ikke har lest så masse også. Fordi sånn hadde jeg da når jeg begynte å lese. Da leste jeg sånn detektivbøker, og, altså sånn spenningsbøker da. Juryen i Barnas bokpris består av 600 6. og 7. klasse trinnselever fra Bergen. Tror du de er vanskeligere å imponere enn resten av barna i landet? Ja, kanskje. Eller vet ikke. Nei, jeg tror egentlig ikke da, rett og slett. Jeg satser på det som barn ellers, så ja. Mm. Mm. Ja, og nå som du og Ketil har vunnet Barnas bokpris, blir det litt sånn feiring etterpå, eller vil dere på lørebærene og tenker at toppen er nødt? Nei, vi kviler ikke på lørebærene. Når man lager seriebøker, så er det veldig viktig at hver eneste bok er på en måte like god. Mm. Sånn at ikke liksom, serien går ned da. For det er jo ofte sånn når jeg begynner å se en serie på TV eller lese en krimserie eller sånn, så er jeg alltid redd for at nivået går ned. Så vi er veldig skjerpa, altså. Vi tenker at alle bøkene skal være like gode og spennende, og at du får den Johnny-feelingen bare når du ser boka. Så synes vi, fordi mye av det som er fint med å ha illustrert bøker, er at illustrasjonene også forteller. Så Ketil er ikke bare en som liksom er med og tegner etterpå, han er med på å skape serien. Og hans illustrasjoner forteller jo også, sant? Mm. Jeg har hørt at en av de andre bøkene i serien foregår i verdens beste by, nemlig Bergen. Ja. Ja, skal barneagenten Johnny 777 ut på flere oppdrag? Ja, det skal han faktisk. Han skal til altså Bergen, Mission Bergen er nummer 4 i serien da. Mm. Så vi har kommet et stykke. Så nå skal vi til Los Angeles.
Åh, så kult. Det tror jeg det flere som gleder seg til. Tusen, tusen takk for praten, Bjørn. Og takk til dere som ser på. Selv takk.